Hvem skal jeg være? Jeg vet ikke hvem jeg skal være. Jeg må være en som noen liker. Men hvem skal jeg være da? For det viktigste er jo å ha en bestevenn. Men alle vil svikte deg til slutt. De kommer til å forlate deg. Hate deg. Derfor må du aldri vise dem hvem du er.